Men det var bra. Jeg synes det var god humør. Ja, det var det. Vi lå veldig bra. Det er noen store sjanser, ja. Ja, men det gir oss tid, for det er ganske lavt. For de tror det er så jævlig god. Ja. Jeg tror ikke de er på full maskin. Nei, det tror jeg ikke. Er vi det? Ja. Vi går på full maskin. Men så mye maskin som du kan gå på etter fylle 4 dager på. Har dere drukket 4 dager på? Nei. Ost? Er ikke det? Jo, vi har jo drukket, men vi har ikke vært full. Har ikke vært full en gang? Jo, i går. Full i går. Hvordan føltes det da? Helt ok. Det var vel oss. Og 3 andre på Mandeløsa. Hva er det han driver med? Vi bare si hva har gjort, gutter, eller? Vanna Romantic. Straffekonk. Har du lyst til å tape litt, eller? Ja. Du pleier å sitte de der. Jeg er ikke på de. Men da var jeg godt inn der, jo. Godt inn! Flert! Ingen har klart det på deg. Bra! Bakerste! Bra løp, Lars. Bra ned, Kimo. Bra! Ja, Dennis. Hva, Paul? Jeg filmet der, jeg. Sorry. Hva som skjedde? Joakim tok av hånden, så da var det klippet. Mann, følg med! Dennis! Og så tok Joakim til hovedet sånn etterpå. Au, hovedet! Bra, Lars! Hvem? Joakim vil bytte. Jeg er klar. Kom igjen! Se ned, Lars. Vi tar nå. Man løper rundt med konstant innbyttet pøls. Ja. Ikke varm og ikke...
bakke, bakke, bakke. Applaus! Det er det som ikke er enn det. Skyter det vi har fått 10 meter. Ok, ikke noe absolutt. Nei, jeg har ikke mer. Han skal. Lars bak deg, Lars! Anders, Anders bak her! Åh, det er så fint! Jod. Gud. Helvete så mye det var nå. Ja, det er 6 minutter. Da har du tid, Lars. Du har tid. Larsen er med i liten. Nei, han... Han begynte på benken, mener jeg. Legg han inn, legg han inn. Åh! Oh! Det er sånn skit oppovning og dunker hele tiden. Å, herregud, så står det en fyr der og plukker han. Skal du få en ball bak seg? Anders! Bra jobbet! Bak her, bak, Anders! Anders! Bra, Anders! Så sykt. Allan, Allan, Allan. Kom igjen, Allan. Allan, Allan. Hei, kom her. Allan, Allan. Kom her. Godt, godt, godt. Må vi bevege oss? Jo, men vent. Ja, men... Dere strekker opp med resten av laget. Nå er 4 på egen. Ja. Nedder din, det kan hjelpe. Oi! Left. Left can. Man litt opp med laget da. Vi ligger under. Man litt opp. Oppover. Anders, oppover. Anders, oppover. Men det er ikke helt på. Vi må oppover på banen. Der, bra Lars. Bra, der skal du være. Vi skal jo gå oppover en halvtime siden. Ja, det er det. Så han litt grann senkt. Bra bevegelse. Samme side. Så.
Jonas opp. Opp! Opp! Da var du tøff. Ja, men jeg bare måtte faktisk komme sol, eller var det sol en gang? Og så måtte jeg prøve å dempe den på første, det klarte jeg ikke. Skyt! Synd, Jonas! Bra forsøk! Er det corner? Nydelig, Anders! Vi må få et skudd! Vi må ha et skudd! Ja, der kommer en sjanse. Å, shit, det er vær så snill! Jobbe! Jobbe! Hei, dommer! Joakim! Bytte! Ja, men ikke på... Ja. Hvor spiller du? Han der, Joakim, han der! Det er helt over, helt over. Da får vi inn akkurat det samme siden.